Takk, president. Jeg vil gjerne stille følgende spørsmål til justisministeren. I etterkant av at Høyre lanserte nye tiltak mot gjengkriminalitet i uke 47, så uttalte statsråden følgende til NRK. At de nå er opptatt av dette, synes jeg bare er positivt, fordi det betyr at vi kan få flertall om viktige tiltak for å styrke innsatsen mot gjengkriminalitet. Betyr denne responsen på vårt utspill at regjeringen vil støtte Høyres nye foreslåtte tiltak mot gjengkriminalitet? President, det er lite nytt i de tiltakene som Høyre nå har listet opp, og som representanten nok vet, så er det flere av dem som allerede er vedtatt i Stortinget, og som ligger til behandling i Justis- og beredskapsdepartementet. Når det gjelder de to tiltakene om omvendt voldsalarm for gjengkriminelle og om tilstrekkelig hjemmel for å ilegge kriminelle oppholdsforbud over lengre tid i et bestemt geografisk område, ble det fremmet av Senterpartiet og Arbeiderpartiet i innstilling 204 S fra mars 2019, og Høyre stemte den gangen imot forslaget. Senere så ble det fremmet på nytt i innstilling 147 S og vedtatt av et samlet storting 18. desember 2020. Derfor har Justisdepartementet nå sendt forslag om dette på høring med frist 6. desember i år. President, det er også spesielt at Høyre fortsetter å presentere at nye midler i politiet skal gå til mannskaper og forebygging som et nytt tiltak. Jeg minner om at det er nesten bare 6 uker siden Høyre gikk ut av en regjering hvor konsulentbruken i politiet har økt drastisk, og politireformen ifølge DFØs evaluering fra april 2021 ikke har levert på noe av det viktigste for å forebygge kriminalitet, nemlig at målet om økt tilstedeværelse og synlighet lokalt. Et av de første tiltakene denne regjeringen la fram var nettopp å bevilge 200 millioner kroner mer enn Høyre til flere politifolk og bedre forebygging. Dette skal nå behandles i Stortinget, hvor Høyre gjerne må stemme for de pengene hvis de mener at det er et viktig tiltak. President, Høyres nye tiltak om å innføre hurtigspor for fengsling av ungdoms- og hjemkriminelle kunne de jo selv ha gjort noe med. En av de store utfordringene med hvor raskt vi kan fengsle barne- og ungdomskriminelle er at vi ikke har nok fengselsplasser til denne gruppen. Regjeringen har vært tydelig på at vi vil utvide kapasiteten på barne- og ungdomsenhetene, og Høyre må også gjerne støtte oss i dette. President, våpenamnesti har vi hatt med jevne mellomrom under ulike regjeringer, og det kan det være aktuelt å ha igjen. Det er et godt tiltak for å få bedre kontroll over uregistrerte våpen, og det vil gi folk en mulighet til å rydde opp i for eksempel dødsbovåpen. Men det vil neppe knuse gjengkriminaliteten. Det var sist gang et våpenamnesti i 2017, uten at gjengene i dag er borte av den grunn. Det er usikkerhet om treffsikkerheten av dette tiltaket når det kommer til våpen som er i besittelse av kriminelle gjenger. President, jeg vil også trekke frem at Oslo politidistrikt nå vil gjennomføre flere andre tiltak mot gjengkriminalitet, blant annet med opplæring av politiet, økt patrullering av uniformert politi og målrettet etterforskning for å dempe konflikter og stanse voldsspiraler. Noen av de gjengkriminelle er barn, og regjeringens arbeid mot sosial ulikhet, dårlig levekår, barnefattigdom og utenforskap er derfor også viktig for å forebygge denne typen kriminalitet. For øvrig så har Senterpartiet og Arbeiderpartiet tidligere fremmet en rekke andre forslag i Stortinget som Høyre har stemt ned for å styrke innsatsen mot gjengkriminelle, blant annet strengere tiltak for inndragning, tiltak mot knivvold og et exit-program for gjengkriminelle som vil gi dem bedre mulighet til å bryte ut av det kriminelle miljø permanent, og denne innsatsen vil vi nå fortsette i regjering. Takk, president. Høyre sammen med regjeringspartnerne og FRP vedtok en rekke tiltak i fjor på denne tida, og det ble satt i gang et arbeid med en stortingsmelding mot ungdoms- og gjengskriminalitet. Den eneste aktive handlingen justisministeren har gjort overfor dette feltet er å trekke nettopp den stortingsmeldingen som vi nå normalt kunne hatt til behandling. Men basert på svaret ditt, så virker det som at en er mest opptatt av å snakke om historien her, men jeg vil gjerne snakke litt fremover. Og et av de tiltakene vi har er områdebevepning av utsatte områder i Oslo. Det er ikke noe som har vært foreslått før det, så langt jeg kan se, president. Er dette nå et tiltak som justisminister kan stille seg bak, ettersom hun er så positiv? Eller er det bare valg mellom punktbevepning eller generell bevepning som er på menyen? Statsråd Mehl. President, politiets bruk av maktmidler er et stort og viktig spørsmål, og det handler om alle nivåer av maktmiddelbruk fra pepperspray og opp til bevepning med skytevåpen. Og det er noe som jeg mener det er naturlig å tenke godt på. Nå har vi hatt en ganske stor utvikling på det området de siste årene, blant annet med at vi har fått punktbevepning på noen utsatte steder som vi ikke hadde tidligere. Og det har også vært innført og gjennomført prøveprosjekt med
elektrosjokkvåpen, som nå vil bli gradvis innfaset permanent i noen politidistrikter fra nyttår. Derfor så mener jeg nå at det er naturlig å høste erfaringer av det før vi eventuelt går videre. Og så har politidirektøren mulighet til å innføre midlertidig bevæpning når trusselnivået eller situasjonen tilsier at det er nødvendig, og det har vi også sett mange eksempler på i det siste. Stensland? Takk, president. Justisministeren var jo veldig offensiv i sine omtaler av disse tiltakene forrige uke, men her er en litt mer avdempet. Et annet forslag, nemlig å utvide politiets anledning til å bortvise folk fra enkelte områder, og snu prosessbyrden slik at den som blir bortvist selv eventuelt må gå til domstolen. Hvis det kommer et forslag om det, for eksempel utvide det til en uke eller mer enn det, er det noe som justisministeren vil stille seg bak? Det var i hvert fall sånt med tolkere i Dagsrevyen siste uka. Statsråd Mild. President, jeg kan jo gjenta at jeg synes det er veldig positivt at Høyre er opptatt av hvordan vi skal bekjempe gjengkriminaliteten, fordi det er jeg også. Og når det gjelder det konkrete som blir spurt om her, om oppholdsforbud, så er det sånn at politiet har hjemmel til å bortvise personer i dag i en kortvarig periode. Og som jeg sa, så har vi også på høring flere forslag som går på disse tingene i departementet. Ellers så er jeg mer opptatt av hvordan vi skal finne gode tiltak. Jeg har nevnt exit-program, knivvold, jeg har nevnt bevilgningene våre til ekstra politifolk, som Høyre har hatt mange meninger om, selv om dette er jo midler som Høyre ikke selv ønsker å bevilge til ekstra politifolk. Og derfor så føler jeg behov for å gå litt tilbake i historien når Høyre presenterer en liste med det de kaller for nye tiltak, som i stor grad er en gjentakelse av tiltak som allerede har vært diskutert, eller som også til og med delvis er vedtatt i Stortinget og til behandling i departementet.